Går bra, Mariel. Bruker hendene dine. Jeg må se. Jeg er ikke god sko. Hitta, men... Oi! Nå har vi... Er... Franke, boy, du vet hva? Det er lurt her når du går på tur, bruker jeg stokk som Torid. Ja, nå kan ikke jeg gå over deg. Jeg må gå tilbake til bilen. Nei. Jo, ikke med de to her. Du må holde opp, pappa, Mariel. Nei, mamma, mamma. Mamma, jeg smaker på vannet. Ja. Pappa, la meg vise hvordan du gjør. Godt. Du må holde opp, pappa. Du må gå, ikke her, du må gå på... Du må tråkke på gulvet. Ja, men jeg balanserer, pappa, dårlig balansering. Ja, nei, jeg er svimmel. Og så må du tråkke på gulvet. Og så må du gå her. Og der. Ah. Går opp da! Og så går her. Jeg går rundt der med mamma, hvis det er bedre. Og så der, tråkke der. Åh! Ah. Og så må du gå over der, og så her. Det var så feilig. Nei, jeg sklir. Nei. Kom her! Ja. Sånn dårlig med balansing. Ja, det skal jeg love deg. Med de skoene i tillegg. Nei. Ah. Det er ikke jeg skulle... Jeg ble nesten svimmel. I tillegg.